Jeg tror det mulig å utrydde sult, men det kommer ikke til å komme av seg selv. Vi opplever en enorm befolkningsvekst i verden, og det gjør at utfordringen enda større. Skal vi klare å gjøre noe med det, så må vi ha gode samarbeid på tvers. Vi må ha med privat sektor på laget. Vi må ha regjeringene i de landene som mest rammet av sult og underernæring med på laget. Vi må ha sivilsamfunn, akademia, forskningsinstitusjoner i et samarbeid om å bygge mer helhetlige matsystemer, som kjernen i å utrydde sult.